den omskafte prins og prinsessa. Det var en gang en konge som hadde en sønn og ei datter. De var både snille og vakre og var likt til alle folk i landet. I kongsgården var det en ung, vakker ridder som var gode venner med prinsen og prinsessa. Og var mer ihopes med dem enn de andre riddere i kongens tjenest. Og alle hadde det godt, og alle levde i glede og lykke. Inntil kongen fant på å gifte seg igjen. Og den nye dronninga var så vond og avtal at ingen kunne gjøre at laks. Og verst var hun mot støunga sine. Hun var trøllkjerring og kunne skape om folk til all slags regn og vondt, og dem ikke likte. Men etter som tida gikk, begynte å hate mer og mer den unge prinsen og prinsessa for det de var så vakre og godt likt. Så fant hun på at hun ville skape dem om. Men hun tørde det for kongen. Så fikk hun stelt det slik til at landet kom i krig med et fremmed land. Og i den krigen dro både kongen og den ridderen som var venner med prinsen og prinsessen. Nå da den vonde dronninga var kvitt kongen, tatt av at hun kunne styre og rå på hele kongsgården som hun ville, så ble alle som hun hadde noe imot kastet i Ormgården. Men den unge prinsen skapa hun om til en ulv så grår, som i skauen måtte renne og ule. Og så sa hun til ham det, at han kunne bli menneske igjen, hvis den kunne få rive ut hjertet på ham og drekke opp blodet hennes. For hun tatte at det var det mest umuligste hun kunne finne på, fortelle den til å bli løst fra trollskapen igjen. For hun gikk aldri ut uten et stort følge til riddere og terner. Og rundt kongsgården så var det en høg mur. Prinsessa skapa hun om til en nattergal, som støtt måtte flyge rundt i skauen og synge og sørge. Hun kunne òg bli menneske igjen, hvis noen ville ta seg på og skyte i hjel Mea var nattergal, og Sea fikk drept alle de fæle dyra hun var til etterpå. Men dette visste ingen om, uten prinsen og prinsessa sjøl. Og dem kunne ikke fortelle, siden de ble omskapt. Siden den stønna lå støtt en stor grår ulv og gjette på dronninga. Men hun gikk aldri noen stand uten så stort følge at ulven ikke tørde å gjøre noe. Men ettersom tida gikk, ble dronninga mer og mer vågal. Og til sist så hadde hun greit glemt de omskapte støvlene sine. Men den store grå ulven glemte ikke. Både natt og dag lå den og lurte på og ventet på at tida snart skulle komme, at den kunne få gjort egne på og bli menneske igjen. Så var det en dag at den fikk se støvmora si komme gående alene til den store slottshagen. Mm-hmm.
prinsen hørte dette, laget han I stand et stor gjestbu for de ventenes. Og det var jo ikke lenge før det røptes over hele landet at de var kvitt den vonde dronninga. Og hadde det før vært sorg og ulykke hos alle, var det nå glede. Da kongen kom hjem, var ikke prinsen seg med å fortelle hvordan han og søsteren hadde vært medførende. Ikke før fikk ridderen høre dette, så dro han til skogs for å fri prinsessa turtroskapen. Og da prinsen fikk en vite hvordan alt hang I hopes, og han dro omkring dag etter dag og natt etter natt. Og han hørte mange fugler og mange nattergaler som sång, men ingen som han trodde kunne være henne. Han gikk og gikk, til han gikk blod til skoene sine. Og var så trøtt og utslitten at den nesten ble sanseløs. Men enda hadde han ikke treffet på noen nattergal som kunne være prinsessa. Men gi opp ville han ikke, for han kunne ikke komme hjem uten henne. Men så var det en kveld han fikk høre en nattergal som sång med et så formulig mål at det gikk gjennom mark og bein. Og da skjønte han at det måtte være den nattergalen han lette etter. Så gikk han etter låta og kom under det tre som han satt I. Men enda var det mye igjen før han kunne bli menneske att.
tolkning av de gamle slottene jeg skrev og ga ut I notuttrykket utgitt på Olaf Bys forlag I Kristiania. Ja. Jeg husker at jeg kalte det Norske danse- og slotter for fiolin, opptegnede efter gamle spillemenn fra 1856 til 1861. Og det var populært, og det blir populært igjen I ny drakt. Ja. Det ble trykket opp I flere opplag, og det det heftet der. Det var det heftet der. Og så vakkert de spiller disse unge mennesker. Lene og Hans. Jeg husker spesielt brudedansen fra gamle tid I Aurskog. Og gjerne sitere for dere noen bryllupstaleskikker her I, fra min egen bok. Eftersom det gir mening at hver som oppbærer en skjenk, gave eller godedighet av sine venner, han bør I det minste yde taksigelse derfor. Nu, da jeg I eders godhed, elskelige forsamlede venner, som de har bevist, ved den runde og resonable brudeskænk eders kærlighed har fremsendt til dem, hvorfor de skal være højligt betakkede, både I rige og fattige, altså fra Aurskog og Høland. Ja. Store og små, altså jeg og jer, gamle og unge, ja, og så videre, og alle en hver især på det venligste og kærligste betakke. Var det noen som skjønte noe til det? Ja, det var før I verden, da vi var under Danmark. Vi har rester av det enda. Men nå som det store avgått, så resterer nå det mindre. Vi holder musikanter for oss I dag. Vi har haft de før, og vi får de igjen, mange flere. Og de tro og flittige og jobber for nesten ingenting. De får vi med fælles hjælp lave det således, at de skal bortslite sine strenge for uden penge. Ja. Og det enten 2 eller 4 skilling, og dermed skal de blive videre og spille man skål, som I skænkes med en frisk brændevinskål. Ja. Og imellom så kunne også kjøgemesteren tilføye noen spøkefulle ord for å bidra til musikanta fikk betalinga si. Og da sa kjøgemesteren, «Jeg har en tallrik som rund. Den skal gå om I hår krok, så vel til den som har stakk som brok.» Ja, stakk der kjole. Og nå, ærede publikum, mine damer og herrer, ladies and gentlemen, nå skal dere straks få møte en av Norges aller, aller fremste jazzsangere. Hun har spilt inn utallige plater, både alene og med store artister som Dexter Gordon, Arild Andersen, Terje Rypdal, Jan Garbarek, Bjarne Nerem, Egil Kapstad, Jon Christensen, John Sermon, som Palle Mikkelborgs og Steve Coon. Hun har mottatt den kongelige norske St. Olavs orden av første klasse, Anders Jares kulturpris, og har vunnet ikke mindre enn 3 spellemannpriser. Nylig mottok hun også det franske jazzakademiets pris for Best Jazz Vocalist of the Year. Hun har drevet sitt egen business som plateartist I snart 60 år, og holder fortsatt et imponerende tempo som artist. Det en enorm glede å kunne ønske henne inn på scenen her på Bjørklangen. Ta vel imot Karin Krogh! Ganske fantastisk. Jeg gleder meg.
Det jo sånn at, at din oldefar, han var jo ikke bare på gården I Aurskog, den kvittet han seg, solgte faktisk, og så dro han til byen. Ja. Ja. Og det var vel der, holdt for å si, du kom inn I bildet da, noen år senere. Kan ikke du fortelle litt grann om hvordan det har seg, at du fant frem til dette? Hvordan begynte du med dette? Altså, jeg begynte egentlig med å interessere meg for folkmusikk på begynnelsen av 60-tallet. Da jeg fikk givende musikk til hverdag og fest, en platesamling som Philips gjorde, for jeg var da på Philips, og han, sjefen der, sa at dette må være noe for deg, Karin. Og jeg begynte da å prøve å finne ut hvordan kan man bruke folkmusikk og improvisere på det. Altså det var, så tittet jeg litt opp I, hvis det sto oppe på loftet I den gården som Heiland kjøpte, som min mor da fikk en leilighet hvor jeg vokste opp. På loftet, og mors hadde slår en oppe på det rommet der hvor han brukte å sitte og skrive. Der stod en kasse? Ja, med noter. Så da var jeg oppe der og tittet, og fant ting. Men jeg fikk ikke brukt noe av det før, lenge efterpå, ikke før 92, hvor Sein, da, som var kultursjef her, hadde lagde en tilstilling. Ja, Da hadde han hørt I et intervju at jeg var interessert I folkmusikk, så han spurte om, kan ikke du være med, kan du komme og gjøre noen ting? Og det gjorde jeg sammen med Mats, og det førte til at vi lagde en plate. Og visse musikkstykker, da, folkmusikkstykker som jeg har hatt med meg rundt og blandet inn I mitt vanlige repertoire, og det har vært veldig, veldig ålreit. Så vi hadde tenkt å gjøre et par av disse I dag. Tusen takk, det ser vi frem til. Vær så god, scenen din. Vi skal, Heida hadde da et forhold, eller et arbeids, ja, med Vinje. De vekslet ut meninger, for jeg tror de hadde felles interesse. Og Vinje skrev da et forord til hans nissespill, og det skal vi begynne med. Og for øvrig så det veldig hyggelig å være her med Mats igjen, og egentlig har vi veldig mye å takke for, takke Mats for han, uten han så tror jeg kanskje ikke vi hadde vært her. Du har sagt det at, for du var jo kanskje først som begynte å forske på denne musikken og bruke den. Blant det første. Og du sier jo det at du som elgen. Det kjenner ingen grenser. Så du kommer hit og dit. Ja. Og det veldig fint at du gjør. Så her kommer altså forordet til nissespill. Av tekst av Vinje. Der gikk seg I Aurskog en liten gutt på tunet ut. Og høyre så nissen den vesle kropp på låveklopp. At spela på fela den slotten der som prentas tær. Og gutten trodde å skifte lit så kvit som krit. At helsa han miste og heile hvit av tussevit. Så lå han sjuk, og så sång han så smått på denne slott. Som oppvart skriven til hugnadssann for hver en mann som spelar på fela og høyra kan.
heter Spelevinka, og jeg tror at Heivald hadde et visst forhold til huldre og troll. Og her er det Huldra som sier til Budeia at nå må du se å komme deg opp og få ut kuene dine, for mine kuer, de er allerede ute. Stad opp, spille vinke, melke koen din. Min ko går i åsen, din ko står på båsen. En sover du, en sover du. Stad opp, spille vinke, melke koen din. Min ko går i åsen, din ko står på båsen. En sover du, en sover du. Stand opp, spille vinke, melke koen din. Min ko går i åsen, din ko står på båsen. En sover du, en sover du. Stat opp, spille vinke, melke koen din. Min ko går i åsen, din ko står på båsen. En sover du, en sover du. Mestertyven Arve Brakars Halling, som han sang når han satt under, tidvis satt under Hemnesbrua i Ørland. Så her kommer en annen versjon enn den vi hørte før i dag. Itt måtte stue lite til mat, itt måtte vegge lite til tak. Men her vil jeg bygge en tatergar, her vil jeg bygge en tatergar. Itt måtte stue lite til mat, itt måtte vegge lite til tak. Men her vil jeg bygge en tatergar, her vil jeg bygge en tatergar. Na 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 na, na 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 na. Arve Brakars sang den inn i.
fra Finnskogen. Og det handler om litt om mat. Vi har hele menyen her, hva de har på Finnskogen. Og på Finnskogen skal du ikke svelte, for jorden god for de. Og ut i pannen skal du svelte bjørneister, fett ut i. Og søredumper, og sterke rover, og myseklumper, og alt sånt nå. Hvordan er det med dere fjeller nå? Stemmer dere overens her? Hva? Ja, bare prater jeg. Jo da. Sånn er det på Finnskogen. Finneskogen, Finneskogen, Finneskogen. Jeg trodde ikke de hadde så mye mat på Finneskogen. Jeg har i hvert fall ikke til bilen med dem videre. Jeg måtte jo rydde mye jord og greier og for å få litt poteter og sånt. Men det var nok bjørn som de kunne spise også. Er vi klar? På Finneskogen skal du ei svelte til dine jorder god for dig. Ur i pannen skal du smelte bjørneister fett ur di. Steik der ur i sure dumper, steiker over natt og dag. Steiker over mys og klumper, leva som gjestens lag. Skogen skal du svelte, for dine jorder god for dig. Ur i pannen skal du svelte, bjørneister fett ur di. Steik der ur i sure dumper, steiker over natt og dag. Steiker over mys og klumper, leva som gjestens lag. Purka. Og det ranglet en purke over Relingsund. Og jeg husker, jeg vokste opp under krigen, og vi hadde, var på Nesøya på sommeren, hadde landsted, og far hadde fått tak i en grisunge, og kom hjem med denne grisungen, og så var det vann, en bukt, like ved. Og men så glapp det, og den grisungen bare føk av sted. Og alle mennene som var samlet for å se på denne her, de føk etter. Men de fikk ikke tak i den, og den opp ut i vannet, og de måtte svømme etter den. Så jeg husker da, når jeg tenker på når jeg hører eller synger denne sangen, om denne purka, for den var også veldig vanskelig å få tak i. Det rangler et purke over Relingsund. To, tre dager til ende.
Purka, hun var både mager og tull. Hun var mager, sa han Hans. Ja, jeg ser det, sa han Jens. La deg gå, sa Guri til Tåsen. Det ramlet ei purke over Relingsund. To, tre dager til ende. Purka, hun var både mager og tung. Hun var mager, sa han Hans. Ja, jeg ser det, sa han Jens. La deg gå, sa Guri til Tåsen. La deg gå, sa Guri til Tåsen. Gang der oppe. Bare rull nedover. Kom igjen. Vi har jo... Er jeg på riktig sted nå? Ja, skal vi se. Folkevisene står i sterk kontrast til det vi nå skal høre. 1800-tallet. Der jeg kommer ifra. Enten det var norsk eller dansk. Landsmål, riksmål. All slags kamp. Så var det snakk om å reise landet fra det som var vondt og vanskelig, gammeldags, trælete, farlig, ukjent. Vi måtte få en nasjonalfølelse. Det klinger annerledes for oss nå, men ingen av oss, i hvert fall veldig få, har opplevd det som foregikk på den tiden. Hvor vondt det kunne være. Derfor var det om å gjøre å samle landet, løfte landet, vise styrke, fri oss fra trelldommen. Ja, men det var voldsomt så lang tid. Jeg har ikke mer å si om det her nå. Jeg tror jeg bare går bort dit og synger litt.
kjære venner. Det nærmer seg slutten på dette eventyret, og kveldens konsert dessverre på høy. Jeg ber alle artister, aktører, kapellmestre, kapellpestre og andre komme ned på scenen for å gjøre seg klar for konsertens avslutningsnummer. Ja, den kjente og kjære valsen Bergrosa, komponert av Sven Nyhus. Og etter konserten så ber vi alle trekke ut av lokalet, sånn at vi kan bygge opp til en god gammeldags dansefest. Og der blir det dans til musikk av Svartskog Spelemannslag, Spelemannslaget Dei Frilynde, Mats Berglund og Vestkoppen. Og direkte etter konserten så blir det mulig å kjøpe bøker, noter og CD-er ute ved utstillingen der borte. Og Karin Krogh vil være tilgjengelig for å signere sin CD Folk Tales. Mens alle gjør seg klare for å spille den siste melodien, så er det noen som bør takkes spesielt. Ikke sant, Marianne? Veldig bra. Har hun mikrofon? Mens alle kommer på scenen, alle aktørene kommer på scenen. Har det ikke vært en fantastisk kveld, dere? Ja. Jeg føler meg liksom julenissen julekvelden her, for vi har en liten påsjanse til alle lagene som har stilt. Mange har kommet langveis fra. Og nå skal vi runde av med en fantastisk fin vals, men før det så skal vi bare gi litt sjokolade til alle utøverne her. Og det er Svartskog Spelemannslag. Ja, dere må få en stor pose, dere skal få en stor pose. Da tror jeg vi tar her. Vær så god. Bygdetruppen, klasse 7B. Klapp for de flotte teaterene. Selvfølgelig må komme litt lenger frem, for noen forteller en blomst, både tvist og blomst, til Karin. Tusen takk. Og jeg vil gjerne også, på vegne av Akershus Musikkråd, dette her har jo vært et samarbeidsprosjekt mellom Aurskog-Høland kommune og Akershus Musikkråd, og da vil jeg gjerne gi en blomst til deg. Det er en stund siden da vi hadde vårt første møte. Men du og du som vi har holdt på. Ja. Og det er Gabi som har kommet tilbake her. Og gjort dette mulig. Tusen, tusen, tusen takk. Jeg har koset meg veldig i kveld. Still, but they live.
också här. Okej. Hej då, ge till Marianne. Marianne, tusen hjärtligt tack. Det var en glede å jobbe med en så dedikert musiker, Marianne. Det var flott, det var eventyrlig, virkelig. Vi fikk samlet så mange flotte dansere, musikere. Ja, alle sammen kunne komme hit i kveld. Og at vi fikk hedre vår store mester, Anders Heierdal, på den måten. Tusen takk skal du ha. Da runder vi av konserten, men kvelden er ikke over. Jeg håper så mange som mulig blir på dansefesten. Det er fort gjort å rydde gulvet her, og dansen begynner så fort vi er klare. Håper dere blir. Nå kommer Berger også. Jeg har en drøm at kunnskapen om bygdas musikalske kulturer ikke skal gå i glemmeboken. Aurskog Høland er ifølge folkemusikkonsulenten vår i Akershus, Marianne Thomasgaard, kanskje den rikeste kommunen med en veldokumentert musikkhistorie på over 250 år. Og det er ikke bare arven etter Heierdal, en av landets best bevarte notesamlinger, en samling på 460 dansemelodier etter Hans Nilsen Baltrud fra 1758 kommer fra Aurskog. Det samme gjelder noter etter musikanter og komponister i Hanebarsslekta som dere har sett eksempler på i utstillingen. Dette er viktige kilder til bygdas stolte historie og musikalske røtter. Jeg drømmer om at denne kvelden er starten på en ny bevissthet og kunnskap.
og et ønske og en vilje om å ta i bruk denne musikken og blåse nytt liv inn. Jeg oppfordrer ungdommen til å gripe musikken og bruke den. Jeg heier på ungdom som lager tekno musikk av våre gamle danseslåter. Kanskje vi kan få Jon Bugge Mariussen tilbake i Aurskog og tilby hallingdans som et tilbud i gymtimene på skolen eller på kulturskolen. Musikken, sangen og dansen ligger der, klar for å bli tatt i bruket. I have a dream! Og det at bysten min skal bli flyttet til et sted som noen ser. Oppe Aursmoen! Ja! Ja! Ja, det! Og dere velkomne til å kjøpe Karins CD. Hun vil sitte og signere. Og boka mi får dere også til en latterlig lav sum. Og glem nå ikke at det er dansefest etterpå. Jeg har ikke vondt i knea lenger. Jeg gleder meg. And now, let's start!